Ok, den her da. Ja, altså, jeg kunne stjert den, men jeg legger den tilbake igjen. Fordi at jeg vil ha kaffe. Yo, yo, yo. Hva? Hvem i helvete? Yo. Yo, hva faen? Halla, gutten min, hva skjer? Fette helvete. Ti. Nei, det, hva faen skjer da? Nei, da meg jo. Faen, du skylder meg penger. Ja. Nei, se nå. Nå setter jeg meg ned her, ikke sant? Og så, se, du skylder meg penger, ikke sant? Jeg vil ha de 3 kronene du skylder meg. Du skylder meg 3 kroner, skjønner du? Du skylder meg 3 kroner. Ja, jeg skal ha de 3 kronene som du skylder meg. Det er 3 kroner. Jeg skal ha kjærlighet. Jeg skal faen meg ha kjærlighet for de pengene, altså. Det er 3 kroner, jeg skal faen meg ha kjærlighet. Helvete. Ja, faen, jeg hører du sier det. Ja, jeg, ja. Ja, sikkert jævlig ordentlig for deg det, men kjærligheten og sånn. Men faen, jeg har jo ikke de pengene nå, da, herre min. Du ser det på meg. Jeg liker godteri, og du skylder meg 3 kroner, ikke sant? Så hvordan ordner vi dette? Du skylder meg 3 kroner. Din jævla godteri, gutt. Ja, kjeft, da ser du meg, da. Du er så glad i godteri, du. Fy faen, du er så glad i godteri. Fy faen, det er helt sykt. Fy faen, du bare elsker sukker, du. Hæ? Gjør du ikke det? Fytte helvete, jeg skal drite på meg. Nei, jeg løper. Ja da, men ja, ja, du. Hallo, hva skjer da? Skal fortsatt ta pengene mine, altså. Jeg har aldri tatt helt, nei, faen. Du, ser du den dokka her? Det tror jeg er favorittdokka di, altså. Og du, ikke. Nei, du, hva? Jeg brekker beinet på. Oi, faen. Sorry, ass, kjærest, jeg visste ikke at det var voodoo-dokka di, faen. Nei, sorry, ass, jeg håper det går bra med deg. Det var seriøst ikke meningen, ass. Hvor faen gjorde du dette her med meg? Helvete, ass. Nei, se nå. Nei, oi. Nei, faen, det var seriøst ikke meningen, men se nå. Vent da, jeg har noe å fortelle. Jeg har de penger. Nei, vent da. Jo, jeg har du kan få godteri av meg. Du kan få godteri av meg. Kan jeg få godteri av deg? Hvis ikke, så blir jeg nødt til å selge denne kniven her. For 3 kroner. Jeg hadde tenkt deg da, at jeg skulle gå ut på gata og selge den kniven her. Og så få meg kjærlighet for den kniven. Du har ikke fått noe godteri av meg uansett. Nei, det vet jeg da, siden du ikke gidder å gi meg pengene. Men, ok, den dokka du. Åh, herregud. Hva skjer hvis jeg går bortover her da? Synes du jeg skal knivstikken? Oi, faen. Hi. Det var seriøst ikke meningen. Unnskyld. Jeg sier ikke deg, ha da.